Ja, hola amigos, riktig god søndag. Ja, vi sliter enda med dette lokale tåkeproblemet. I går så lettet toget nok så tidlig da, omtrent sånn skal gjøre. Så det ble en fin ettermiddag. I dag så ligger tåken tettere. Hovedprosesjonen den skal gå klokka 4:30 i dag. Det er jo ikke noe kjekt hvis det er tåke da. Mens langtidsvarselet vårt det er jo ikke så voldsomt optimistisk da. Det er ikke det. Det sier vel egentlig skyer det selv om. Det er jo ikke sant at det er skyer. De ser bare ut som skyer. Det er lokalproduserte tåke det hele. Nei, vi får se langtidsvarselet, så får vi ta med oss været i Stavanger. Og så kommer kaffebloggen til slutt. I Stavanger der har temperaturen steget så mye at det ikke lenger er uttrykt for snø. Men det driver å småregne litt og er ganske surt, grått og trist. Same shit, different day, stod det i kommentaren. Det er vel sånn det føles. Jeg har følt ofte sånt i Stavanger selv. Med bare drøm om sol. Men nå kan du i hvert fall spise Michelin-mat i Stavanger, så noe har i hvert fall byen oppnått. Ha en riktig, riktig god søndag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal få lade, du skal få sukkertøy, og du skal få lade. Ja, riktig god morgen. Nå er det ikke så tidlig på morgenen som det var i går da. Jeg tror jeg klarer å skrive riktig i grafikken i dag. Jeg har fått mye pepper for den skrivefeilen i går. Men jeg kan sverge på at tallene var riktige. Det kan jeg sverge på. Men ok, jeg legger meg rett og slett flat, jeg. Der er klokka 7:15. God morgen, her er Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall er rent. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radioen når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen. Og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for?
Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser ikke som så veldig. Men jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inndratt, og det blir truet med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå rundt alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med og mjuke opp NRK-monopolet. Sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etterhånd etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i 30-40, opp imot 50 stasjoner på etterhånd, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli, vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere, og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk. Hovedsagen er musikk. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje, og intervjuer Ole Bjørn Rogn. Sandnes formannskap råd til at bystyret på neste møte er arbeidet med å ta vare på Rogalandstradisjonene innen folkemusikken og folkedansen. Igjen har en piratradio dukket opp i Stavanger-distriktet. Cities Radio er navnet, og det er ungdommer i 18-19-årsalderen som står bak. Sendingene går på FM-bandet for det meste i helgene. Cities Radio har også vært på lufta før. I sommer ble senderen peilet inn ved hjelp av helikopter på Talje. Nå er han altså på lufta igjen, men Televerket har enda ikke funnet ut hvor sendingene kommer fra. This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Hvordan har reaksjonene vært på de sakene angående piratradio som har vært til nå, politiadjutant Gunvor Molaug? Vanlig reaksjon i disse sakene er at man får en bot, og det ulovlig brukte utstyr blir inndratt til fordel for statskassen. Får de som driver disse radioene utstyr tilbake dersom de kommer og spør om det? Det blir vurdert konkret i det enkelte tilfellet, avhengig av om utstyret har vært brukt i forbindelse med sendingen. Men for øvrig, når utstyret blir inndratt, blir dette overlevert til Teledirektoratet. Hvor store bøter gir dere? Det er avhengig av alvoret i overtredelsen. Bøtene kan variere fra 500 kroner og et par 3000 kroner. Og det betaler disse ungdommene? Vel, foreløpig er de siste sakene ikke avgjort. Det skyldes andre saker som blir prioritert, men ut fra det inntrykket jeg har, så vil vel de fleste vedta bøtene. Nå er det jo snakk om liberalisering av dette med fri radio i Norge. Kommer dere til å se mellom fingrene nå i disse sakene? Foreløpig har vi ikke fått noen beskjed om liberalisering, og sakene ble behandlet på samme måte som tidligere. Er det mye arbeid dere må legge ned i disse piratradiosakene? Arbeidet består vel helst i å finne piratsenderne. Har dere vært med på mange ransakinger i forbindelse med piratradioer? Ja, vi ble jo med på alle de ransakningene hvor vi har mistanke om ulovlig radiosending.
Kommer dere nå til å aksjonere? Er dere bedt om det av Televerket? Vi står jo i nær kontakt med Teledirektoratet, og vi aksjonerer når de ber oss om det. Politiadjutant Gunvor Molaug ble intervjuet av Magne Farfjord. Residerende kapellan Tormod Vespe. Men du kan si, tallene er det viktigste. Situasjonen i Sverige blir ikke bedre på grunn av at jeg klarte å begå en brøler i grafikken. Beklager den, jeg har fått mye pepper. Ja, mens jeg har låget flade, har jo dere hørt en gammel nyhetssending og to fra NRK om piratradio. Og jeg holder på å gjøre klar med det her, men ting tar tid. Men det vi skal høre noe nå, det den aller, aller siste sendingen fra Piratradioen Siddes Radio. Det var i november i 1981. Vi hadde telefon. Vi hadde ikke mobiltelefoner, vi hadde walkie-talkier. Og vi hadde folk ute med walkie-talkier som holdt vakt for å se om Galne Riskelen rekvirerte helikopter. For det gjorde han jo. Landet på Talje, rett ut forbi den hytta hvor det ble sendt fra. Det var i juni i 81 det. Dette er altså november, det er jo et halvt år senere. Da sender vi fra Sjølvik, Ølvik som jeg mordet meg med å kalle det i grafikken i går. For det var jo det det var. Vi drakk masse øl og sendte alt på bånd, så det ble ikke noe fulle sending. Den siste gjennomførte sendingen var da på lørdagen. På søndagen skulle vi jo ha sending som vel startet klokka 11, tror jeg det var. Og så slår vi på senderen sånn kvarter før for å varme den opp. Og det er det dere får høre her nå, det er oppvarmingen av senderen. Kan ikke dere skrive noen brev til aften og fortelle hva dere mener om fri radio og sånt? Så håper jeg at han journalisten i Aftenbladet som bor i Stokkerbrøten hører på oss nå. Og naboen min rett over gaten. Pluss en til en nabo. Og vi hørte at fiskebilen er på ferie denne uken, så det var jo koselig. Skal ikke sikkert fiskebilen bor henne, men det er ikke så langt ifra Vildberg på Stokka. Ja. Liljeveien er adressen vår. Og dette er kun en oppvarming, altså. Det er sikkert mange som lurer på hvorfor vi gjør dette her. Hvorfor vi sender. Vel, folk flest her i landet er stort sett steindomme når det gjelder radio. De har stort sett ikke greier på hva som skal skje i en radio. Jeg kan til sammenligne fortelle det at hvis man skal virkelig ha det kaotiske FM-båndet, så må det være en 60-tall stasjoner i praksis, og plass til 50 for at det skal fungere tilfredsstillende og godt. Så FM-båndet her i Norge ligger stort sett brakk og utnyttet. Og folk, de vil ha gjerne litt lett musikk, og framfor alt litt mer lokalt. Det lokale med her Stavanger gjør en veldig god jobb. Men nå er testingen av senderen slutt, så vi starter den ordinære sendingen, så vel møtt. Thank you.
Sendingen starter om 9 minutter, og stasjonen du lytter til er CDS Radio. This happened once before, I came to your door, no reply. They said it wasn't you, but I saw you peep through your window. Window, if you break my heart, I'll go, but I'll be back again. Told you once before goodbye, but I came back again. Ja, sendingen begynner om 8 minutter. Det du lytter til da er CDS Radio. CDS Radio starter sendingen om 7 minutter. Du lytter til CDS Radio, og programmet starter om 6 minutter, så vent med. Ja, der ble det brudd. For da roper jeg inn og med at nå kommer de med helikopteret. Ja. Riskelen og purken var i luften. Nå visste vi at de kunne ikke lande med en svær Sikorsky på Kjølvik, for det er ikke landingsplass. Det går ikke det. Så vi tok båndrullen og gjemte inn i skogen, og gjemte litt utstyr inn i skogen, men tenkte det var best å komme seg av gårde, så vi fikk ikke tatt ned antennen. Nå ser jo den ut som en vanlig FM-antenne da, bare at den er modifisert litt. De hadde vært inne og så sett hvordan antennen så ut. Så gikk de til far til han, eller det var jo faren sin hytte da, far til han Norsk Fergeradio, som gikk til hytte. Jeg lurte på om hvem som hadde sendt pirat fra hytten hans nå. Det hadde ikke noe kjennskap til.
Ja, hette ikke du Peder? Jo, sier han. Ja, det var jo hilsen til deg i programmet på lørdagen. Nei, det er ikke kjennskap til det. Så, ja, men den antennen, den var bygd om til senderen. Den, ja, han hadde fått også dårlig inn radio. NRK da, selvfølgelig, det var bare de som sendte at han måtte ha en litt bedre antenne. Han ville gjerne ha de stereo ifra Stord. Så da var det noen som hadde forsøkt å bygge den om for han. Men han syntes ikke det ble så mye bedre, hadde han sagt. Ja, det var en rare tid. Hvor du virkelig måtte kjempe for å oppheve NRK-monopolet. I dag så er det jo vanskelig for folk å tro at det har vært et NRK-monopol. At det har vært så galt i Norge. NRK de har jo så mange kanaler nå. Men selv om de har mange kanaler nå, så får de det ikke til. Skal vi høre litt hvordan det hørtes ut her på Alltid Nyheter for leden. Det er ikke første gangen, det er ganske vanlig at NRK hører sånt ut på Alltid Nyheter. You're listening to the BBC World Service. North America editor John Sopel reports from New York. Well, let's speak to BBC's Anna Holligan, who's following the trial in The Hague. Our chief international correspondent, Lise Doucette, has just returned from Aleppo. Got over to Kinshasa now. Our correspondent, Thomas Fessy. Online at bbcworldservice.com, this is the BBC World Service, the world's radio station. China's most popular city. I'm exploring what life is like here for young people, including the pressure they face to marry and have a family. Coming up after the news, I discover the lows and highs of dating in this fast-moving city. My old friend, Fabrice's girlfriend, in this acting class, so it introduced you to me. It's very hot, so I want to try it. I visit the city's so-called marriage market, where parents advertise their single offspring, and talk to the single queer women, choosing to delay marriage and motherhood. After 75, you know your time value is coming tighter, tighter. So every minute, even more stress. Sometimes some Chinese young women, their parents are forced to get married because they want grandsons, granddaughters, grandchildren. That's the compass. Shanghai, city of youth. With me, Hai Mingdian, on the BBC World Service. Hello, this is David Austin with the BBC News. Iraqi security forces are consolidating their positions inside Mosul Airport. They continue their campaign to drive Islamic State fighters from the city. Most of the airports, including the main buildings and runway, is in ruins. BBC is quite in Somerville, as with Iraqi forces. For a chaos. For a chaos. Og så har de så mange kanaler at de burde ikke... Altså når det er sport, hvorfor sender de ikke det på den DAB-kanalen som heter NRK Sport? De trodde vitsen med DAB var å ha flere valg, men nei da. Altså her og nå utgår på grunn av at de også skal sende det samme programmet som NRK DAB-kanalen Sport sender. Altså de skal ikke bare sende det på sportskanalen, men de skal sende det på hovedkanalen sin. Jeg skjønner ikke logikken i det. Altså, det er ikke mye nyheter på sportskanalen, sånn at det er motsatt vei så... Det er rett og slett ikke rettferdig at man skal bli påtvunget denne sporten. Ski holder de på med av alle ting da. Kalle greien oppe i snøen der. Neida, det er mye kaos på NRK. Og skal vi se, jeg har noen sånn. Ja, Venstre. De har vist lyst til å skape kaos, de. Ja, for dette, de skaper jo nå virkelig tvil om hva slags regjering vi skal få. Altså, vil virkelig Venstre ha en statsminister som lyger? Hva? Have you self spoken to the foreign minister of Norway, Jonas Gahr Støre? هناك جرت منذ فترة عدة مكالمات هاتفية بيني وبينه وهذا كما قلت لك موضع تقديرنا للقيادة النرويجية وسياستها المختلفة عن السياسة الأوروبية والأمريكية تجاه القضية الفلسطينية بصورة عامة وتجاه حماس بصورة خاصة. Har du selv hatt samtale med Meshal? Nei. I et intervju med TV 2 i Damaskus så sier Khaled Meshal på tape at han har snakket med deg, hatt samtale med deg på telefon flere ganger.
Kan vi ikke ta opptaket på dette på ny? Bare inngangen, for at ditt forrige spørsmål var litt upresist. Forrige spørsmål om du har snakket med Sjal? Jo, altså jeg oppfatter at du sier du stiller spørsmål om jeg har hatt møte med han. Nei, jeg spør om du har snakket med han. Jo, men kan vi ikke bare ta det på nytt, så kan vi gå rett inn i det. Jeg kan stille spørsmål sånn. Lederen for Hamas, Khaled Meshal, sier i et intervju med TV2 at han flere ganger har hatt samtaler med deg på telefon. Ja, det er riktig at i 2007, da palestinerne forhandlet seg imellom om et felles regjeringsgrunnlag, så hadde jeg et par telefonsamtaler med han, og det var på oppfordring fra den palestinske presidenten Abbas i det forhandlingsløpet som palestinerne da hadde fra et møte i Mekka og frem til de ble enige om en regjeringsplattform. Men har du ikke da hatt politiske kontakter med Hamas? Jo, du kan si at en telefonsamtale i en forhandlingssituasjon hvor det var beskjed frem og tilbake mellom palestinerne, så hadde vi en politisk kontakt, men vi har ikke hatt politiske kontakter sånn sett med dem siden samlingsregjeringens tid. Ja, og en fyren der er det mange som vil ha til statsminister. Men, det hjelper jo ikke med å få avslørt umoralen til han forrige, eller han der han konfirmanten, han Stoltenberg. For mange år siden, en god del år siden, før han ble veldig, veldig kjent, men han var rimelig kjent det også. Jeg hadde i hvert fall vært på programmet Dorte Skarpel og blitt sånn herja med av NRK og blitt litt rikskjendis. Så er det noen som observerer at han kjører bort i en parkert bil. Og det gjenkjenner det til å være Stoltenberg. Så Stoltenberg går ut og så setter han en lapp på bilen og kjører videre. Og han som har observert dette er litt nysgjerrig, så han går bort og så ser hva han har skrevet på lappen. Lappen er blank, det står ingenting der. Var ikke den utrolig frekk? Men hadde det ikke vært for dette øyenvittnet og for VG, så hadde det aldri vært kjent for folket. Tenk at VG kan gjøre noe godt. Ja, de har jo lagt denne podcasten Uskyldig. Kjenner han heter? Jo, han heter Uskyldig. Den kan jo bare anbefales. Nei, ellers så får han jo bare si at vi kan bare bruke opp hele oljefondet. Hvis det fremdeles er verdt noe, det synes jeg bare la meg få brukt opp de pengene. Så har jeg fått litt klager på at det kommer redigerte programmer på den uredigerte videokanalen min, og at det av og til kommer noen uredigerte opptak rundt omkring på andre videokanaler også. Og det er et problem jeg ikke forstår meg på, det er et eller annet en konflikt mellom en versjon av en app og den nye flotte telefonen min, som gjør at han ikke forstår at den er ferdig med å laste opp. Så hvis filen ikke er slettet da, og jeg skifter kanal, så kan han plutselig begynne å laste det opp til en annen kanal uten at jeg vet om det. Jeg har liksom ikke registrert at opplastingen var vellykket. Og det går enormt ofte ut over den kanalen som heter Livet Uredigert. Jeg har enda ikke fått lagt noen video som viser hvordan du enklest skal spille av mange videoer sammenhengende, men jeg skal få gjort det til i morgen, jeg skal love det. Ja, hvordan kan noen eie et land? Det lurer jeg på. Hvordan kan noen eie et land og dermed si at andre ikke får lov å komme inn til dette landet? Det er så lite logisk at jeg skjønner det ikke. Altså, jeg sier at du er født der, derfor får ikke du lov å komme her. Altså, hvem er det som har gitt noen med fullmakter til å bestemme noe sånt? Det er jo helt på trynet. Problemet er jo at veldig mange av disse her flyktningene, dessverre flertallet, tror på denne her satans greie som heter Mohammed. De er muhammedanister, og det er ganske farlig. Vi kan ikke slippe en det. Bare se hvordan det har gått i Sverige. Men i utgangspunktet, altså, så hvis folk kan bevise at de ikke er muslimer, så må de bare få lov å komme, altså, ærlig talt.
uansett rase, men ikke med religion. Ikke med religion. Vi vil ikke ha en katoliker heller, vil vi det. Ja, de ikke voldelige, men det jo en helt syke tro de har. Og så tenker seg til at de tror at en trestatue, altså kyssa en trestatue, kan gi deg et bedre liv. Altså, det jo like fjernt omtrent som å tro at du skal komme til himmelen på riene på ryggen av en hvit hest med vinger, og at du får tildelt 72 personlige jomfruer, så du kan knulle så mye du vil hele tiden oppe i himmelen. Det er ganske sprøtt. Men jeg synes jo at de kristnes versjon av himmelen, den er jo forferdelig kjedelig. Altså, det er ikke noen ting der. Det er ikke vold, det er jo bra. Det er ingenting der. Altså, det er gater av gull. Det er ikke øl der. Det er ikke hasj der. Det er ingenting. Det er helt rett og slett. Det høres så for jævlig kjedelig ut å gå i gater av gull, edru hele veien, og det skal du gjøre i evigheten. Det høres ut som et helvete for meg. Ja, nå må jeg si, jeg vet ikke hvor langt jeg har kommet. Jeg skrev ned noen. Jo, det var dette med grensepasseringer da. Jeg har litt sånn todelt syn på dette her. Altså, et norsk skip, vi betaler det, skal delta i beskyttelsen av Europa mot ulovlige emigranter. Så tar de det opp og så setter de av i Italia. Er det fair mot Italia? Altså, jeg tror det er hensikten der var at de skulle sendes tilbake. Og nå får ikke jeg akkurat værdataene fra Stavanger, men jeg får ikke tid å ta de med her nå, men jeg så de kom akkurat nå. Hva er det jeg får tid å ta med? Jeg vet ikke helt. Jeg har en hel bunke med servietter med notater på. Skal man se det? Man tar, trekker ut en tilfeldige. Ja. Jeg snakket om det før en gang. Altså at Lindorff kan sende pressemeldinger til NRK, og så får de det lest opp, og så reklame, sier Lindorff og ifølge Lindorff, for det er jo reneste reklamen for faenskap, altså Lindorff er faenskap, og det vil vi ikke ha. Jeg tror ikke at de har så mye mer her nå, og litt travelt har vi det også, for det at de skal ut og så filmer hovedprosesjonene i dag, så jeg må få slettet en masse filer og få plass til det, så jeg må få bekt dem opp og få lastet opp denne kaffebloggen, ikke minst. Da kan jeg jo slette ganske mye etterpå. Jeg har lyst til å slette gårsdagens videoblogg også, så dere får se den her nå. Slider med den. Kanskje det blir en sider ekstra. Ja, kanskje. Første delen viser litt av finanskrisen, og så etter det så går vi ned på Aludai, og så får vi med en sånn typisk karnevalsgreie, en Chirigito-forestilling. Chirigito? Ja, nå ble jeg litt usikker. Det er fremdeles litt tidlig på morgenen, og det er ikke det ordet her i verden jeg bruker mest, men derfor er det ikke Chirigito. Chirigito må det være. Ja, jeg tror det. Ja, det står nå i hvert fall i forteksten på denne plakaten, så står det med nok så små hvite bokstaver, så du kan se det her. Eller du kan google. Har du hørt om Google? Det er bare rent prinsipp. Jeg helst å google ingenting uten å få betaling for det. Og jeg har ikke fått 5 euro i betaling for å lage en eneste videoblogg noensinne. Det går rett og slett ikke. Men før vi går så langt som å gå til gårsdagens videoblogg, så skal vi bare ta en sang. Så kommer videobloggen fra i går. Du skal få sukkertøy og du skal få lade. Nei, så tjukk du har blitt. Ja, du har pinet det lagt på deg gitt. Og så du som var tynn som en høffelflis, nå har du blitt feit som en julegris. Nei, så tjukk du har blitt. Nå må du pinet du slanket deg litt. Har du det bra, åssen står du til? Det var lenge siden sist.
livets goder og litt for glad i mat. Jeg burde vel motionert litt, men jeg nok litt for lat. Og med litt for mange kilo blir jeg ganske ofte lei. For samme hvem jeg treffer, så skal de fortelle meg. Nei, så tjukk du har blitt. Ja, du har pinade lagt på deg gitt. Og så du som var tynn som en høvelflis, da har du blitt feit som en julegris. Nei, så tjukk du har blitt. Nå må du pinade slanke deg litt. Har du det bra? Åssen står det til? Det var lenge siden sist. En kveld som jeg var ute, traff jeg en jeg kjente godt. Han klappa meg litt på magen, og så flirte han ganske rått. Blir du gutt eller jente? Si meg, er du langt på vei? Ja, samme hvem jeg treffer, så skal de fortelle meg. Nei, så tjukk du har blitt. Ja, du har pinadø lagt på deg gitt. Også du som var tynn som ei høvelflis, nå har du blitt feit som en julegris. Nei, så tjukk du har blitt. Nå må du pinadø slanke deg litt. Har du det bra? Åssen står det til? Det var lenge siden sist. Jeg trøster meg med én ting, jeg kan slanke bort litt fett. Det er mere synd på den som er født med for lite vett. Så til deg som slenger med leppa, det kan kanskje lønne seg å finne et annet tema når du tenkte å si til meg. Nei, så tjukk du har blitt. Ja, du har pinadø lagt på deg gitt. Og så du som var tynn som ei høvelflis, nå har du blitt feit som en julegris. Nei, så tjukk du har blitt. Nå må du pinadø slanke deg litt. Har du det bra? Åssen står det til? Det var lenge siden sist. Ikke mere sukkertøy og ikke mere lade. Sleng i deg gulrot opp meg. Du skal få sukkertøy, og du skal få lade. Nå vil jeg verken ha sukkertøy eller lade. Jeg vil ha kunst og underholdning. Vi var en tur på Aludai og så en forestilling der tidligere i dag. Det kommer vi tilbake til senere. På veien hjem så gikk vi forbi et av disse litt triste områdene i Mérida. Det her har de hatt planer om å bygge ut. Det var finanskrisen som kom og satte en stopper for dette. Altså, det er jo galskap alt det de har satt i gang av byggeprosjekter og stoppt. Se her, nå skal de selge dette området. Håper at det er noen som kan tenke seg å kjøpe det, men det er vel heller lite sannsynlig. Et område som skulle hatt inneholdt et par hundre leiligheter, har de lagt en gedigen parkeringsplass ut av. En parkeringsplass som det ikke finnes noen som helst bruk for. For de som er kjent i Mérida, de fleste som ser denne bloggen, er jo det. Så kan dere se hvor henne det ligger i forhold til Vokken og Mercadona-butikken. Det er jo ganske nær da. Så området kunne jo ha blitt fint nok. Det skorter ikke på det, men og så må det være så plagsomt for naboen å sitte og se på disse herne søylene som er støypt opp, og disse områdene som er revne og ikke gjort noen ting med. Altså, veien er gjort klar, det er det eneste som er gjort klart. Det er helt typisk spansk, det starter med veisystemet, gjør det ferdig, og så skjer det ingenting annet. Så jo da, det er ikke noe problem med å kjøre med bil, men det er ingen du kan besøke. Ja, her ser du igjen toppen på Mercadona-butikken. Casa Pekin har de åpnet der da. Det er jo de samme som driver Vokken, så eier den. Ja, midt i bildet nå, eller til høyre i venstre i bildet nå, mener jeg, kommer jo denne parkeringsplassen inn. Nå ligger den midt i bildet, så er den svære parkeringsplassen der. Det blir aldri noen aktivitet der til høyre nå. Ja, når det gjelder Casa Pekin og sånt, så
Jeg vet ikke om det at Vokken har tatt vann over hodet og brukt for mye penger. Sist vi var på Vokken fikk vi gammel mat. Vi fikk kål som var vissent og for å si det sånn, det beste de hadde var potetene. Og da det slutt. Og så har de lagt på prisen med over en euro også. Så vi har sluttet fullstendig å gå på Vokken. Det bare... Vi kommer aldri til å prøve det igjen. Jeg også prinsippfaste. Så vi kommer aldri til å prøve det igjen. Akkurat som jeg aldri har prøvd menykjeden igjen etter den matsvindelen de for 15 år siden. Aldri, aldri, aldri. Men la meg nå få se litt på det som skjedde på Aludai tidligere i dag. Ja, hola amigos. Det karnevalstid her i Merida. Og tradisjonen tro det en Chirigoto-forestilling på Café Bar Aludai. Det det jo hvert eneste år, og det har jo vært en tradisjon at vi i ETV Merida har dekket disse forestillingene. Den som var i år var med noen mannfolk som hadde kledd seg ut som damer. Det har vi jo sett før. Vi har alle sammen sett Benestad i Norge kle seg ut som dame, uten at det det morsomste som finnes å se på. Men ok, det var det som var tilbudet denne dagen. Så vi får bare formidle bildene, og så får dere le og kose dere, og de som synes at dette løye. Con un poco de figura, este traje chico corto me queda.
con la guasa. Él se llamará Bilmo Tumene y te quiero comprobar si tú tienes la lana. Y desde que te dio la foto de carne, corrió por depresión la baja laboral. Vamos a la barra, si el camarero, un pibonazo dice que es lo que queremos. Din para mí, din para ti. Para tener un resacón, dale. Es que defiendo todos los locales. No sé si cree que somos subnormales. Échame eso mismo, si es que da lo mismo. Eche lo que eche, seguro que lo vomito. Encima la copa, son 5 con 5. Somos gilipollas, nosotros lo consentimos. ¿Cuánto ha dicho? 5 con 5. Y pongo mi petaquita. Y te tomas otra copita, papi. Estoy llena ya, me bebío como 10 cubatas. Tengo la vejiga como un globo, necesito ir al baño ya. Me ando, me ando, me ando. Como los borregos nos vamos pa' junta directa pa'l baño. Charcos tan extraños que te ven, traje los bates, tú te pones de puntillas pa' mear y no mancharte, y ahora vas a chachorrillo y no hay para limpiarse. Agarra tú la puerta pa' que no se entre nadie, no se puede ni mear. Esto es una porquería, ser un tío es mejor, me ande pie todos los días. Con mi guapo por la noche orina como si fuera la sirenita. ¿Eso cómo se hace? Se levanta el de la cama como los zombies de Walking Dead. Llega al bate, lo palpa, y él con la luz apagada se dispone a mear. Se sienta y dice que se recoge, que su colita cae pa' dentro. Mira como todo el mundo mira pa' lado. ¡Claro! ¡Oe! ¡Si no lo habéis hecho! ¡Uno, tres! Vuelvo a la pista para bailar, que estoy ahora más desahogado. Mi cuerpo se menea como una manguera, suave, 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 suave. Ahora hay una moda que se llama twerking. Se baila con tu cuerpo y moviéndolo siempre. La cabeza abajo, el puro de pompa. Y cuida con la borda que ya va a pedir trompa. Te remoto, me remoto. Con la perfecta, ya va apareciendo, vamos ya, con esta carita.
piso elevado con una comoda de hilo. Se me quedó cara de tonta y de panoli. Acabé yendo para Coloseo para pedirme un perrito con aviroli. Vaya pedazo de cuerpo que me hace pedecito. Yo me pongo así de espalda y se me marca todo el culito. Era tú como al final en carnaval. Algunos actos se tienen. Sier så mye at jeg synes ikke dette det beste jeg har sett eller hørt. Tekstene jo litt avanserte, så det ikke alltid får med meg av innholdet. Men kostymen liste var jo bare mannfolk i kvinneklær. Akkurat så benes det. Det ikke særlig morsomt. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.